Svensson, ja. Vet du hva som irriterer meg mest med det brillefolk som gjør at jeg helt ærlig, som jeg blir som byr meg mot, vet du hva det helt ærlig, Egil? Nei, jeg vil gjerne høre det. Ja, det ser ut, dere som har briller, ser ut når det løser nesen. Jeg blir så irritert, for når du har de brillene, se på Egil nå. Ja. Nærmere nesa, zoom inn på den. Se! Jeg blir så irritert, nå ser du snur løs neste. Og det å få gå rundt sånn, få deg linsemann. Men jeg husker det var barn og folk i klassen som brukte briller, og de tok av seg brillene. Det var så sjokk å se hvor naken de var ut øynene der. Ah, ta på meg brillene igjen med en gang! Men det som ekstra pussy der, for jeg har alltid et lite ekstra pussy, det nemlig at folk som ikke bruker briller, og så får seg briller, ser like nakne ut når de tar av seg de nye brillene. Ja. Selv om de da ser helt like ut som de gjorde før. Ja, det som noen indianer i Amazonasjungelen som har først begynt å gå med vestlige klær. Ja. Da kan ikke de ta seg igjen. Ja, da blir de nakne ekle. Gud, men jeg tror ikke dette her var til det TV Norge så for seg, og en skallet skilt mann som pizza på seg. Jeg tror ikke det var det de har betalt for. Det helt nydelig. Men det respekt altså å tisse på seg sånn, for det vanskelig. Ja, det veldig vanskelig. Det vanskelig, men du klarer ikke å tisse på deg før du slapper av helt. Du må liksom slappe av. Det veldig kudos, som jeg sier til deg. Det mest spesielle at lederen for foreningen for inkontinens, som sitter og nå ser på, tenkte, endelig har jeg fått et ansikt uttatt. Woohoo!